dag har jeg invitert Tarjei og Rikke, som er to av proffdanserne i Skal vi danse. De tror de skal være med på en helt vanlig, helt OK-video, men det de ikke vet er at jeg har invitert tre av Norges beste turnere, som skal dømme dem litt senere i dag. Akkurat sånn som de gjør på Skal vi danse. Velkommen til Skal vi turne. Hei og velkommen tilbake til en ny episode av Helt OK. I dag står jeg med to av proffdanserne fra Skal vi danse, Tarjei og Rikke. Og i dag så skal vi turne. Vi skal gjøre fire fatter, og vi skal konkurrere med hverandre. Det blir hopp, bom, gutteskranke og til slutt frittstående. Og i frittstående så skal dere ha noen obligatoriske serier som dere må gjøre. Ellers er det fritt fram. Dere koreograferer selv og lager øvelsen selv. Det eneste er at vi har litt dårlig tid, så vi kommer til å ha 30 minutter på å lære oss alle fire øvelsene før vi kjører konkurranse. Er dere klare? Ja. Har dere turnet før? Ja. Ikke har turnet litt før? Nei. Fordel. Men Tarjei er veldig god i frisbeegolf, så fordel. 30 minutter. Jeg vil si at de har dårlig tid, og så er det sånn at de varmer opp. Jeg må det. Selv om vi har dårlig tid, så må vi varme opp, fordi de er midt i en Skal vi danse-sesong. Og hvis jeg skader de, da blir jeg saksøkt av TV2 og hele produksjonen. Og det har jeg ikke råd til. Ikke så Så siste apparatet, frittstående. Ja. Her er det veldig fritt. Det er tre serier dere skal gjøre. Ja. Ellers så er det deres øvelse. Da har jeg funnet fra musikken vi skal danse til. Det er en sang fra Epidemic Sound, fordi det er non-copyright music. Og dere får ett minutt, så dere bare hører på den. Og så skal den gå på repeat mens vi trener, da. Vanligvis så skal vi danse, så har dere en uke på å forberede en dans. Her har dere 45 sekunder. Ok, så den første serien som skal løpe bort, slå hjul, direkte rulle, løpe, og så hoppe ut i spagat. Jeg gleder meg til det. Også på den siste, araber, direkte liksom, split up. Vise ankla. Yes! Veldig bra, Odin. Da har vi det. Impro på resten. Så bare de tre må være med i løpet av et minutt? Ja. Greit. Ja. Det er noe jeg ikke har fortalt dere. Jeg har invitert de tre Norgesmesterne som skal komme hit og dømme dere. Skal vi danse-mode? Så de er og venter på oss der borte. Ok, så vi skal, det er tre Norgesmester som skal dømme oss her. Ja. Ta dommeren imot bestikkelser. Sofus gjør det. Da går vi går og skifter. Hei og velkommen til Skal vi turne. Ta godt imot dommerne. Maria Thornerud, Jakob Gudim Karlsen, og til slutt ikke minst Sofus
Hei, Gamsters! Bort i venstre hjørne! Og på mobilen! Tarjei klarer ikke å si etterhånd, det er Svalastaug! Svalastaug! Og Rikke Lund! Rikke Lund! Vi tar Steinsons papir av hvem som starter. Ja. Vær så god. Den som vinner, den bestemmer hvem som... Den bestemmer. Stein, saks, papir. Du starter. Ok. Da er vi først ut. Rikke Lund. Hvordan er nervene, folkens? Jeg har absolutt ingen nerve, fordi jeg tror det går noe bra. Men Rikke, jeg har litt nerve. Rikke har jo litt ambisjoner, da. Det er kanskje det som er forskjellen her. Ja. Men, jeg er som underdog. Underdog. Du kan bare overraske. Ja. Nå har du fått trent en halvtime. Nå har du ett forsøk på å vise fire forskjellige øvelser. Lykke til. Jeg er ikke noe å komme hit, da. Skal du ikke ut? Har du ikke vært på skadens før, da? Nei, aldri vært med. Hvordan synes du det gikk selv? Helt middels. Jeg synes det var veldig bra. La oss høre hva dommerne sier. Maria Trondrud, hva syntes du om Rikke sitt hopp? Jeg synes det var veldig bra. Hun hadde veldig mye fart mot hesten, som var bra. Litt bøyde armer i anslaget, men bra landing. Ja, hva synes du om tilbakemeldingen, Rikke? Vi kommenterer tilbakemeldingen her også. Ja. Ja, kult. Fornøyd med dem. Enig. Ja, enig. Neste mann ut! Vi har poengen først. Ja, poengen, ja. Da er vi klar for poengene. Maria, tror du? Litt bøyde armer, men du får en 7. Jeg tar den. Jakob Gudim Karlsen. Bra stil, bra fart, 8. Oi. Sofus Hegemsnes. Et praktfull hopp, men bøyde armer, 7. Jeg tar den, jeg er fornøyd. Quick math, 15, 22 poeng. Takk. Veldig bra, nå er det Tarjei sin tur. Lykke til. Jeg kan jo kjapt si at det der var mye bedre oppvarming, ja. Så veldig bra jobba. Hvordan synes du det gikk, Tarjei? Jeg presterer best under press, men jeg tror ikke jeg har sjans. Sofus, hva synes du om hoppet til Tarjei? Jeg må si det var litt kupert. Litt for kupert for mine stand. Ja. Men du har god fart i løpefarten, og det er bra. Ikke helt tilbakemeldingen han vil høre, Tarjei. Nei, men jeg tar den, altså. Du tar den. Ja. Da kan du gå med Rikke, og så skal vi få poengsummene fra dommerne. Maria Trondrud! Litt tung i rumpa, så det ble en 4. Oh. Tung i rumpa? Hard, altså. Og så, Jakob Gudim Karlsen! Ikke helt den perfekte landingen, så det blir en... Ja, men den tar jeg. Den er bra. Midt på tre. Og til slutt, Sofus Hegemsnes, Norgesmesteren. Hva gir du, Tarjei? Blir en 5 fra meg. Og da blir Maria igjen. 4. Ok, så det er 14. 14 poeng. Hvis du vil at Tarjei skal gå videre, så må du kommentere i kommentarfeltet. Tarjei 2. Sorry, forstår den, ass. Har du ikke laget mat ennå? Det er jo premiere på Oscar på turen nå. Og så glemte jeg å gå på butikken, ass. Ja, men har ikke du sånne low fresh, her? Jo. Men det begynner jo snart. Vi må jo lage mat. Kom igjen. Hva er det vi skal spise for nå? Jeg vet ikke. Hvor er maten? I boksen. Men åpne, da. Krevet baconpasta. Ja. Vi skal gjøre det. Vask hendene i 20 sekunder. Kom igjen. Odin, nå begynner det snart. Er du ferdig? Ja, det er klart nå. Og det begynner. Wow.
nevnte jeg at hvis du trykker på linken i beskrivelse, så får du 30% rabatt på boks 1 og 2, og 20% rabatt på boks 3 og 4. Det vil si at du sparer 1149 kroner på alle fire boksene ut sammen. Så hvis jeg trykker på linken i bioen din, så får jeg 10% rabatt på boks 1 og 3? Nei, 30% rabatt på boks 1 og 2. Og 50% rabatt på 3 og 4. 20% rabatt på 3 og 4. Ja, det er en bra deal. Da er det 1-0 til Rikke. I denne ukes apparat så skal vi gjøre bom. Og først ut her, siden det var Rikke som startet i forrige, så er det Tarjei først ut. Lykke til, Tarjei. Ja. Forrige uke så gikk jo opp mye bedre enn forventet, enn på trening. Du var litt uheldig i starten her. Hvordan synes du det gikk? Nei, hva skal man si? Jeg har for mye nerver, så det skjer som på live-sending, vet du. Da vet man ikke helt hvordan det går. La oss høre hva dommeren har å si. Jakob, hva synes du om denne øvelsen? Jeg synes det var litt dårlig start, men jeg synes han hentet seg godt inn igjen, og overrasket på slutten. Maria, har du noe, du som er jente og driver med bom? Ja, jeg synes det var veldig imponerende det Jakob sa, at du tok deg sammen etter en elendig start. Det er faktisk ganske vanskelig. Lett at det blir en dominoeffekt, som det egentlig ble, men du kjører på deg. Takk. Hva synes du om disse tilbakemeldingene? Nei, jeg er helt enig, må jeg si. Så jeg er også veldig imponert av min slutt. Det var årsumla. Da kan vi gjøre oss klar for å få poengene. Da er vi klare for å se hva dommerne har å si. Maria Trondrud, du får en 8 av meg. Hvorfor heier jeg? Jakob, to fall på starten, trekker ned, så det blir en 5. Sofus Helmsnes, med slekstre intakt, så får du en 7 fra meg. Det var voldsomme spredning i dommerkarakteren her. Det ble en totalt på 20. Jeg er forbedring fra sist. Det er forbedring fra sist, så gratulerer med det. Vi kjører på med Rikke. Lykke til, Rikke. Takk. Ha det gøy. 8! Yes! Falt på ballene, så hadde slekstre vært borte. Ikke sant? Det var intakt. Med slekstre intakt. Den tok ingen. Neste ut! Rikke Lund! Det er ikke lov! Og da må han 30 sekunder på å komme seg opp i bommen. Faen! Hva skjedde i starten, Erikke? Et realt fall. Men var det nærmere, eller skulle du gjøre bedre enn det du gjorde på trening? Jeg skulle strekke litt lengre enn jeg gjorde på trening. Ja. Var dumt. Se hvordan det gikk. Sofus, hva synes du om Erikkes bomøvelse? Fin, elegant. Det var synd med fallet på starten. Men etter det så hentet den seg fint inn, og det var en praktfull øvelse, rett og slett. Maria, hva synes du? Veldig mye selvsikkerhet, så det likte jeg. Ikke på starten kanskje, men da lå som en ball der, så var det litt lite.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Det Rikke må slå 20 poeng. La oss se hva dommerne gir. Da vi klar. Maria Trondrud. Jeg veldig snill i den bomrunden her, men du får en 9. Ok. Med fan. Tenk hvor fint det var det resten der. Ja, det sant. Jakob, hva gir du? Et fall, men resten var imponerende, så det blir en 7. Ikke verst, ikke verst. Tar den. Sofus. Fra meg. Var det noen slags tre greier her, eller skal du komme med noen greier? Det er ikke noe slekstre å ta vare på, eller det er du. Hva er karakteren din, Sofus? Karakteren er 9! Ja da! Nei! Sofus 25. Det blir 25 poeng, og da er det ukens vinner, Rikke, nok en gang. 2-0 til Rikke. Kommenter Tarjei 22. Hvis du skal ta deg med til neste uke. I neste episode av Skal vi turne? Støle takk noe å si.